Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til FIFA 17 og spillekarriere med Nils Solheim og Manchester United på utlån til Oldham Athletic. I forrige episode så fikk vi vist oss fram utrolig bra på landslaget, og vi spilte en kamp mot Russland, og jeg tror vi putta to mål, så det er jo veldig bra. Jeg er ikke helt sikker på om det var to mål, jeg vet at vi putta ett i hvert fall, kanskje, var den kanskje det andre var et assist, men jeg mener på det var to mål. Gjerne rett på meg i kommentarfeltet hvis jeg sier noe feil. Men i hvert fall, vi hadde en utrolig innsats i landslagskampen. Så det gjelder å ta med seg den innsatsen og ta den med videre inn i ligaspillet. Og vi har et par dager fram her til første kampen. Skal vi se, da får vi nye målsetninger også. Det blir mot Bury, Port Vale og Coventry City. 6,0 på spillebørsen, det bør ikke være noe problem. Ett mål, ikke noe problem. Og skåringsandel på 10%, det bør vel også gå greit. Skåre på en tiendedel av alle sjansene våre, det tror jeg skal få til. Så første kamp mot Bury, vi setter i gang. Oi, vi putter allerede i det tredje minutt. Fantastisk fin passning fra vår medspiller på topp. Og det er egentlig veldig så greit, og vi bare putter den enkelt inn. Nydelig passning der. Han stopper fint opp, og det er åpent rom der. Litt sånn heldig med det skuddet der også. Det kunne fort ha gått på utsiden. Men vi har kontroll, finesseskudd der, og keeper er nærme, men han kommer ikke helt fram til den. Så det resulterer i en 1-0 ledelse til oss. Så utrolig godt gjort. Da er det pause, og vi leder fortsatt, men det har ikke skjedd så veldig mye mer enn det første målet som kom etter 3 minutter. Vi har faktisk ikke hatt så veldig mange sjanser heller, det tror jeg vi kan se hvis vi får lov. Skal vi se, hva blir det? Jeg tror det blir på kampfakta, ja. Ja, vi har ett skudd på mål, og det var det jeg fikk i det tredje eller fjerde minuttet der. Og så ellers så har vi hatt to litt lengre skudd på utsiden da. Så ikke skjedd så veldig mye mer da. Så vi har mer ballbesittelse, og det betyr at vi ligger litt sånn ovenpå, men vi er fortsatt nødt til å holde press oppe. Skal vi se, prøv å sentre ballen i stedet for å miste den til motstanderen. Ja. Jeg har mistet ballen et par ganger, så det har jeg fått litt trekk for, men jeg er fortsatt ganske høyt oppe i rangering, så jeg får prøve å opprettholde den. Oi, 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 hva i all verden er det der for noe? Gikk den via en annen spiller, eller hva skjedde der? For det var på en måte en chip over keeperen. Skal vi se, klarer jeg å få med det? Nei, virkelig. Han er så elendig på venstrebeina at det ble det skuddet av å bare skyte helt vanlig. Så vi på en måte chipper den over keeper, og det er egentlig helt fantastisk gjort. Oi, oi, oi. Keeper har ikke en nubbsjans. Og vi putter den inn til 2-0. Det er fantastisk gjort. Og der, folkens, er kampen over, og vi vinner 2-0. Begge mål skåret av oss, og det andre målet, jeg kommer ikke over det, det var helt fantastisk. Selv om det egentlig bare er ren elendighet, skal vi se på det på nytt igjen. Skal vi se om vi får en fin vinkel på det også. Skal vi se, ja, det er her vi får passningen av Banks. Vi vender om, vi får den på venstrefoten. Og egentlig så bare lemper vi den fint over keeper, jeg skjønner ikke helt hvordan den går inn. For det er et helt vanlig skudd med venstrebenet. Og den er liksom, den er bare plassert så bra at den går inn. Så jeg tar det. Det er 2-0. Og eneste negativ er fortsatt at vi skal prøve å sentre i stedet for å miste ballen. Litt egoistisk er jeg, men det må vi nesten være også. En del resultater her. Ikke så mye som sier meg så mye da. Og det er vel, ja, det var EFL League 1, så det er ikke så viktig. Men vi har en treningsøkt, så vi kjører på med den vi pleier å ta. Og forhåpentligvis så får vi noen gode resultater, skal vi se. Det gjør vi, i hvert fall på den sølv der, og da går vi opp i overblikk. Ellers så er det litt sånn bob-bob i resultater, men det kan ikke gå bra alle gangene. Skal vi se, hva står det om Banks her? Olly Banks har flydd høyt den siste tiden, og vært selve drivkraften i Oldham Athletic-laget, hvor han virkelig har vist verdien sin. Speiderne skal angivelig ha lagt merke til formen hans. Ok, hvorfor er ikke jeg på den lista der? Det er merkelig. Banks fikk jo en assist i den kampen her da. Her står det nå da. Solheim er uslåelig, sier Oldham Athletic-manager.
Solheim ble lovprist tidligere i dag av manageren i et intervju med klubbens nettsted. Solheim har prestert veldig bra i det siste, og jeg svært imponert av holdningen og innsatsen hans for laget. Han har vært en sentral del av dette Oldham Athletic-laget en stund, og jeg håper han fortsetter det imponerende spillet til beste for klubben vår, uttalte manageren. Ok, det er jo veldig bra. Skal vi se, og så sto det litt om at vi fikk plass på landslaget. Bare 19 år gammel, det er jo veldig bra. Så vi gjør det bra da. Det er basically det vi skal fram til. Neste kampen, hvem er det mot? Port Vale, stemmer det. Så hvis den kampen kan gå like så greit, så tror jeg målsetningen også er i boks for disse tre kampene som vi så i stad. Det tror jeg kanskje de er uansett. Får jeg sett på de... Det her er jo for sesongen. Skal vi se, kommende målsetninger. Ja. Så lenge ikke vi bommer helt forferdelig den kampen her, og vi ikke spiller helt elendig, så går det egentlig greit. Så bare ikke spill elendig, er moralen til den kampen her. Men ok, da setter vi i gang, folkens. Oi, der putter vi endelig. Det tok sin tid, men nå kommer vi oss gjennom, vi dribler litt, og så avslutter vi. Litt heldig måten går inn også, men... Det er godt spilt, vi vinner den tilbake der etter vi dommer oss litt ut, en ballroll, kommer oss forbi, skyter, treffer foten på keeper, men den spretter heldigvis for oss inn i mål. Så 1-0 nå i det 42. minutt, så det er snart pause. Men det er veldig bra, jeg tror vi har spilt på venstre midt, jeg fikk ikke helt med meg hvor vi skulle spille, men jeg føler at spillet mener jeg er en venstre midt. Så litt sånn annerledes posisjon i dag, men det har jo gått veldig fint da, så... Satser på at resten av kampen også kommer til å gå vår vei. Ok, pause. Så god første omgang. Mye bra spill, men kun ett mål da. Vi har bare positive tilbakemeldinger fra manager, så det skal jeg ta med meg videre. Og prøve å beholde de da. Så hvis vi avslutter kampen med 4 tommler opp, så er jo det helt supert. Men ja, vi setter i gang og vi pusher videre. Og der blir vi også byttet av i omtrent det 60. minuttet. Vi var veldig sliten der på slutten, så jeg skjønner godt at vi ble tatt av. Og skal vi se? Ja, vi ble tatt av for Obadeyi. Så vi spilte på venstrekanten, så det var litt sånn interessant. Trykker jeg se på nå? Å nei. Kan jeg være sånn til å simulere? Åh, takk. Nå begynte jeg å lure på om jeg måtte sitte her og se på resten av kampen. Skal vi se hva resultatet blir. Jeg regner med vi får lov til å se det et eller annet sted. Jeg skal også gå inn... vi prøver på nytt. Vi skal også gå inn og se på ferdigheter nå, tenkte jeg. For jeg tror vi har fått lost opp litt. Skal vi se... Det blir her det da. 1-0. Så det ble ikke noen flere mål de siste 30 minuttene. Skal vi se da. Rediger proff. Nå skal vi se... Det blir vel... Nå kan vi sikkert velge litt mer her. Ankeltype for eksempel. Ja da, det kan vi ha. Skal den være... Den kan være svart, matche skoene. Skjorta utenpå. Kort arm. Kan vi ha høye sokker? Vi har normal, vi. Skal vi se. Jeg tror ikke vi har låst opp noe nytt her. Kanskje feiringer. Ja, vi har låst opp litt her, kanskje. Skal vi se om vi finner noe nytt spennende, da, som vi kan ha som signaturfeiring. Ok. Det er mye rare feiringer, altså. Den er jo litt stille, da. Ok. Dette kan jeg sitte og holde på med evigheter. Skal vi se. Skøyter. Jeg skal prøve å gå gjennom det her litt raskt. Kan du ta... Oi. Backflip var det jeg tenkte å si. Neida, vi kjører på med den vi tok nå, vi. Golfklubbe. Skal vi se, her har vi låst opp litt, vet du. Mange kan vi ha? Kan vi ha alle sammen? Ja. Kan vi ha alle 4 også? Skal vi se. Ja, nå har vi alle 4. Jeg vet ikke, hvor mange av de her kan man ha, folkens? Gjerne skriv det i kommentarfeltet, fordi det vet jeg ikke. Det er vel ikke så veldig mange flere enn det. Men enn så lenge så er det jo greit å bare ta de vi har, da.
For eksempel tidlig innlegg kommer jeg ikke til å ha, langt innkast kommer jeg ikke til å ha. Skudd med utsiden, den tror jeg kommer til å beholde. Driblekunstner også. Det er mye av det her man skulle hatt, altså. Jeg har også lyst på brassespark, stilig finter. Kraftig frispark. Finesskudd og skudd med utsiden. Alle de hadde egentlig vært veldig greie. Men gjerne skriv i kommentarfeltet hvor mange av de man kan velge samtidig. Og så, yes. Men da tenker jeg at vi avslutter, folkens. Så legg inn en like på videoen hvis du har likt videoen. Kommenter gjerne også hvis det er ting du har lyst til å si, eller tips og triks til serien som vil gjøre den enda bedre. Jeg leser alltid kommentarene deres og svarer på de så fort jeg får tid. Og så gjerne abonner også hvis du ikke har gjort det fra før. Det setter jeg så utrolig stor pris på. Så pregges vi i neste episode. Ha det bra! I seek you out, flay you.